Tid som skipa fyrir sånn her tiltaksen av vaklen og det. Hvor tykker av myndløgje? Hvor tykker av myndløgje? Det savna til tryggvande i fargen ser man at høyra et brev som bispor skriva. Bispor? Som ikke har sitera 8 bibelvers iverhøver i samband vi Sodom og Signan. Ikke et bibelvers. Det eneste han snakkar om til tålsemme. Og vi må ikke diskriminere nekran. Til hans pratika. Til hans bådskaper. Han kan skøyna seg ved sin breve. Bispor kan skøyna seg ved sin breve. Sin fula breve. Du hva han kan. Det samla folk saman, ja. Og syntja nekka salm, 2 salmer, og høyra Heina Lutzen skråla, som en annan klaun og klodde her bort. Og så enda vi 5 år. Ja. Og det så pent. Så pent. Jeg snakkar vi til, jeg var akkurat for søgner, men jeg snakkar vi til at han var. Det så tamt og gjeldt og tamt. Og militant. Jeg sier ikke militært, jeg sier militant. Demoner her da. Fullstendig militant til fullstendig urbøyna. Kristendømmen og førgen urbøyna, hvor han gjeldur. Han kventlasligur. Jeg har ikke vet her gjerra. Ongen prætika av Guds åre, og så var det ikke mer enn 15 minutter. Torsdagen vil etter stemme i jøknon. Vi skulle stegi her i 4 timer. Og mikrofonen skulle være fri, og man skulle kunne fære opp her og haft et år. Fri vittnesbord av vaklen. Vi skulle stegi her ved bannaren her bort. Og sitere vers, og man iver alt førja land. Hva er god til å si om tingene? Til fløy flikkvann lukka mykje hva bispor til å si om tingene. Og vi la tid, stilla deg her, så fitt her, babsaner og pinsaner. Ja, og til her det, hyggelig. Dårlig til å sitte til. Ja, så synes jeg nasta sang, og så blir jeg 5 år. Ja, og dårlig, ikke sier noe av folka litt. Nå har fjellmidlene ikke at akkæra kom 4. Nå halder det ikke være snedig, eller svøk. Nå vi da bare bi for førjon, ja, bi for okkon, ja. Men ikke sagt, ikke prætika. Ikke prætika. Jeg høyre ongan prætika, vel og grundia, hva at Guds år hever å si om Sodom og syndina. Roma er bra i 8. Hvor var det ikke lyset her? 4:6, hvor var det ikke lyset her? 1. Mosebok 24, hvor var det ikke lyset her? Og nå har vi det endelig finnet Guds rødt og bøk, og han har brukt det slett en gang. Her og ta endelig øyder sodomitter og ikke kallskøtja. Kallskøtja. Stendet da kallskøtja, så synden bare at du gjør det til kallskøtja. Stendet da sodomitter, så det synden som de gjør det i Sodom, og hver synd var gjør det her? Den sodomitiska synden, som de kallar homoseksualitet, til et nytt høyde. Det yngre enn 18halvtrus her løy. Først og etter til, så det sodomitter. Og en sodomitter, og en som levde, eller lever, i somo synd og avlevnei, som de levde i Sodomo. Det var den samkjente synden. Og det var ikke prætika og kundgjørt at det er synd, og det var ikke prætika og kundgjørt at det som djevas ut i at det er for ivremunna striko. Det var ikke avverre av Guds falske. Guds folk hoksa bare om egna skinn, halde jeg. Samlast av torgen her, og av rikterskalan det bare, falt man ekkert risting, nå, det var lykka 8, oppå 8 av en tutskala.
Så var det stedet. Hatt av det høyla. Vi skulle steg her og jaila og råpa remaskrutsj. Vi 100 bannar. Hvis nekka skilvar, og det skulle vi tatt gjørst, og lenka samlega tog. Skulle vi tatt gjørst. Og fordømt at her. Vi Guds åre. Guds åre fordømer at her. Og sagt til at det som gjevas ut i at her, og jeg helvede jo vanto, det som halda vittu, og jeg helvede jo vanto, politikere som stemmer fyrjast nær, jo helvedes bøtten, ødelsåmål, og færa og lukst i helvede. Og bare tidlig da, bare knuffskåre, suntur. Anki grått økje. Fullstendig han. Men det var ikke gjørst. Man huksar ja, altså, nei, her halde det kunne ikke være svøk fire. Her, ja, nå kan jeg stadig vekk holde på folk og fære ølasøk og være velsattur og ikke føle meg ytla. Prætika du det som Guds ord sier, så vil du ikke vel luttur. Men det det som han ikke vil gjøre. Det det som jeg har gjort og jeg har vist og lagt ut. Hikk til dømes etter anti-sotomostunden og tar man tutsi som vi gjør det for 2 år siden. Til alt Guds år. Og vi tar med stunden her. Jeg begynner da vi er en år. Jeg siterer vers. Deuteronomion 23:16. Deuteronomion til 5. Mosebok 23:16. Ta skal ungen håra være av døtrun Israels, etla ein sodomittur av sonen Israels. Ungen håra og ungen sodomittur. Ja. Ungen maur som lever som homoseksueldur. Lever som en sodomittur. Hatt det som Herren sier iver Israel. Og hatt det som galtande, hatt Herrens mening, hatt Herrens vilje enn. Det er avbrøtt. Det er fullstendig avbrøtt. 4. Kongabok 15. Leser vi om en gauan kong som er et Asa. I 4. Kongabok 15 vers 11 og 12. Og Asa gjør det til som rett vær i egen herrans, og så gjør det David, feir hansara. Og han tog borstor sodomittanar ut ur landen. Ikke kall skøtjenar, humbok og piss, Jakob Dahl. Sodomittanar ut ur landen, og bøynde borstor allar skurgodanar som hansara fetrar hadde gjørst. Sodomittar vekk ur landen. Hårer av gøten. Og nå vil jeg deg lovgjøva fyrjastene her. Og alle bøker være brøttar. Alle undervisningsbøker i framtiden være brøttar. Og i skolen. Og bøten kommer være lært holdt fra badnagari av og inn i skolen alle stedene. At det er pura normalt at tja mann at hava mann. Det er det ikke. Det er det omgant du veru, det er det omgant du alltid veru sint, det er sint, og verur alltid til helvedes fordømande sint. Herra bespor, tog en helvedes vigaprofeter. Tog en helvedes vigaprofeter, Jekvann Fredriksson. Den helvedes klotte. Og det er altså hva han er. Da jeg sier det, så bannes det ikke et øyneste pette. Jeg sier hva han er. Og 4. Kongabok 22, fra vers 45. Nå resten av gjerningen Jehoshafats, og hans mottor som han sunte, og hvordan han krutjaist, det tar ikke skriva i bok krøynekna Jota konga. Og løytene av sodomittenon som var etter av døvun fægers hansara Asa, tåg han ut ur landen. Jehoshafat sonur Asa,
Og her var en løyvd etter av sodomitten hon. Han tog det sørsta vekk. Rektar ut ur landet hon. Rektar ut ur landet hon. Og ærestande leser man til at sodomittaner tar det finke fri, så flottet tar sitt hus, tar haft et hus, tar et la søgn i hus, her som de møttes til vårt. Og bygde det opp et tempelen. Og til anden og nær, til vil slippe inn et opp et, og helst inn, og i det som høylagt, at spotta det. Det som ber Guds navn. Her vil jeg slippe inn, og til å vannhalga det, og spotta det. Tog jeg satan og nær. Nå er ikke bispi at nu bare avteka alla signing, for jeg vet ikke må diskriminere de homoseksuelle. De er slett homoseksuelle. De er folk som har gjort seg til sodomitter. De har givet seg ut gjennom frøsting. De er byrjar i livet som sodomitter. Ta brøytas de. Ta det byrje på det. Ta brøytas de. Jeg vet om unga dronger som har vært 15-16 år, tar av haft en manslige rød, tar av gyntje på en manslige måte, og så hører man, når han glin ut og her. Og neste før man møter honom, så han brøyt gangele, og han snakkar ørvise. Men det gjør han ikke åren. Men det brøytes tar han byrja på det, tar han gav seg ut i det. Til synden, øyne for kan være frøst av hver som helst. Du kan være frøst av å misbruke bøten, det gjør ikke det til en badamisbrukare, men byrja du på det, byrja du at gjøre det, så du det. Og i tøyføren det så galt at hikker du etter tøyligon filmstilfære, så du døysene. Det er så utrolig alvorligt. Nei, at det er anstyggelig, at det er rævelig, at det er sint, og at det standa ved det møte, og at det skulle vi fordøma. Fordøma det her. Ikke til å vite fordøma det, men god til langt fordømt det her. Han har sagt hva han møgnar om det her. 4 Korint 6:9. Vita tid ikke at hinner auratvise skulle ikke arva kongadømme Guds. Vær ikke vittløyter, hverskje siløysingar, edla avgodadyrskarar, edla hårddomsfremjarar, edla kvinnolatier, de transvisittar, edla misbrukarar av seg sjálfum vi mannkine, til sodomittar, misbrukarar av seg sjálfum til vi som likame vi mannkine, with mankind. Til sodomittar, edla tjauvar, edla gurier, edla drittjumenn, edla ilmælesmenn, edla peninganøyarar, skulle arva kongadømme Guds. Gud sier det klart at det er somme som ikke arva kongadømme Guds. Og her det ter kinslige vittløyngarna, ter kinslige sintenar som livet og i tøymon, så arva det ikke kongadømme Guds. Du en siløysningur, du en avgodadurskare, du en hårdomsfremjare til en hårdrøyvare, eller kvinnolatier til menn som får lata som om tar vare kvinner, og det det ikke. Her var det XY-kromosom, og et manns likam annars, så det menn, og det skulle det bare finnes jo i, og ta over for kvinnen. Eller misbrukere av seg selv i mannskine til sodomittar. Det det som bor i oss her. Det arva ikke kongadømme Guds. Prætika de te her som tog gonger. Prætika de te nere i lusens år, eller i kjeltene, eller alle steder. Jeg kunne ikke si det allment. Det er rævskudder. Det er rævskudder. Og i tannmån så har vi skommet av det kun. Jeg skommet av det kun. At det skulle være slutt rævskudder bare få heina lutsen sinja nekkar huggliga sanger, og sinja netvar salmar bia feivar, akkurat her så alt avblåst. Lutje svart onkon. Lutje svart onkon. Vi skulle steg her enn, 5:00. Hetta vil stemme jøgten torsdagen. Jeg kan legge det ikke ut her. Jeg halde ikke vi til tradisjonella tjunabanden,
traditionellt, och ska traditionellt till ett sibonde man helt i fädrarna si. Jag halter vid tjonabanden till Guds år säger att tjonaband är mellan man och kvinna. Jag säger det. Malakias. Malakia 2:14. Ta säga tid kvarsvegna. Jag tror att Herren har varit vittne och i mittlon te och voiv ungdomstuns. Och i möte kvarje du har handla svigreisliane. Ta hon fela i tun og voiv satumala tuns. The wife of thy covenant. Ta du just tjunabans satumala. Mävren og hans voiv. Hetta var mennesker ikke funnet på, og hetta halda vi ikke fast vi som en gauan, en penan si, som det betra. Det betre fyrir folk. Vi fordømmer ikke hit, som hatta ljóta epespjød i gøtu, sier Gjørskvalde. Ura som rotturøyren under gøtu, Philadelphia. Hatta rotturøyr. Som framlagt en slukka sataniska råttor som att det är alltså konna som sitter och tänker Hanna Jensen. Och hon är inte bläcka ut än. Hon är en primus motorer och i tog jag få allt det här och jökt nu. Hon är han som har bränt mest för det sån. Och stadverk släpper när sitter mig att du skulle bli hiva ut. Hon skulle bli tidsen i ett här och hiva ut igen. Du vet du skulle. Bläcka ut och omganslopp igen natur. Satans häxukat ner. Vi halde inte vi halde inte fast vid tjonabandet till att det är en väcker sigur. Nej, det är att du Guds år som lär det. Guds år lærer han sattmalan her. Og til mittel mann og kone. Guds år okkara øynaste myndeløyge. Okkara øynaste myndeløyge. Og de fordømer ikke synd som synd. De tår ikke se synd være synd. Men det kunne kosta det for nekv. Så kunne alt være ria til at det kunne fortjærlige. Og så får jeg ikke tykkere penger. Jeg vet vel hva det er. Jeg vet akkurat hva det er sånn her. Johannes 2. Og hun 3 dagen var et brittleip i Kana av Galileo. Og maur Jesu var her. Og et brittleip i Kana, og maur og en kona ble gift til gjør du en sattmala. Hvordan vet jeg at jeg gjør det om sattmala? Jo, det stender her til Malakia 3. Og så Esekiel stender også til at stender om kvinner som brauta women that break wedlock. Ikke omtalt at det skal standa kvinner. Det er kvinner som brauta det. Nå ut av tutjeføren det kvinner som brauta tjunaband. Og så sitter det kvinner at støyre i det kunne, og tale i det kunne, hava åri og loja, og standa fyre, og hava apert, og standa av fremste rettjo. Og så standa mennene bare, og spela clown, og syntja. Spela det kunne gauan. Standa her som rockstjøtner, og syntja. Jeg har omgavirring for det sånn. Som sagt, tryggvande folk i førjon tid er for lite militant. Det er for lite ekvislig. Det er for bleit, og det tog seg for nek om tykker egna navn. Hvordan tid er satt? Det gjør ikke pettig om heimen og void alt som vi tar å sia og møyne om tingene. Du vet det var rett. Vi vet det var skilt å se dem da.
Og det var ikke pratika, det var ikke kunngjørst. De vet ikke hvordan alvorlig det som det standa for framman. Det det som er rønt av øtlen alvi er gjørst, og i æra vois, innslætna, det nekka som jeg tåsa nekv om, så det sodomisynden. Nastan bæra, og vikevis mannavis vi kvart. Så nekva til vi en skøva plata. Romabrev i 8, 4.6.9, Genesis 24 og ditten og datten, omater. Og så kommer et piprande, grattande menneske og spyr meg om stendet til vi Jesus. Ta vet jeg vel hvor jeg det. Om stendet vi Jesus, jeg sier sjølvande gjør i det. Hva det for en spørninger? Stendet vi Jesus? Ja, stendet vi Jesus. Ta i stendet vi hans år. Og vil prætika det. Vi får ikke stille med Sintja og nasta salm, lesa brevet fra bispe. Bispe kan skøyna seg ved som breven. Han kan skøyna seg ved som breven. Og så kan han tvøyta den nere høyte hole helvete ut, det kan brenne her. At det brevet til bispe hever anka myndla givet dem tryggvand i fargen. Ankan! Bisper hever anka myndlaga over Jesu Kristi kyrkjo. Det er Guds år som hever alla myndlaga over Jesu Kristi kyrkjo, og hever til alla tøyer. Det er det som er pratika, og alt anna. Det skal være løy hvis det ikke kommer jøgnen torsdagen. Men det er så det. Men det brøyder ikke akkurat støv. Og det brøyder ikke hva vi sier. Det brøyder ikke hva vi mener, hva vi pratika. Vi pratika det samme som vi alltid har gjort. Alt Guds år. Og nå har vi en ta finnkje. Det er rødt og sånne bøtjene. Førske King James. Her som sodomitter og sodomitter, ikke kallskøtja. Kallskøtja. Gjev meg kraft. Det vil si at de som djevas ut og misbrukar seg selv i mannkine, det bæra synd hvis de driver handel vidt deg. Hvis de gjør seg ut til skøtjer, kallskøtjer, så er det synd. Nei, synden er sodomosynden. At de gjør seg til sodomittar. Er nok det å bruke året samkjent, til ånden er samkjenter. De er sodomittar. Det er hva det er. Og det var det selv gjør seg til. Og det kunne de rønsast fra. Det kunne de brøyta seg fra. Ja, for det første omgang de gjør seg ut da. Men hever du vært ut, så kan du komme på ut. Og akkurat som ånden. Guds år og Guds ande kan vaska det. Og så vil høylen, så kan du omprogrammere høylen og hjärsta og lika med skal nok listra. Det gjør det. Halleluja. Guds år, det er stendur til atlar tøyer, og det er Guds øynaste myndløgje. Og et brev fra bispe er akkurat som ta kallar det bull fra pavanen. Og et bullbrev. Du vet hva ordet bull merker enskund. That's a bunch of bull. A lot of bull. Skræpa. Det er akkurat hva jeg kallar det. Jeg kallar det skræpa. Og brev fra bispe er lukka nek skræpa som et brev fra pavanen. Ta han prætikar heimsins tankagång. Det gjør bispor. Han prætikar diskriminera. Guds ord diskriminerar. Guds ord fordømer. Guds ord dømer ting som synd. Og gjerst du at her, så skal du annakvar vende om. Eller vekk ut der. Ur kyrkjene. Ur samfunnet tar det høyla av. Les 4:5. Tar blekk av
tar blekk av hårdrøyvarer, hårdomsfremgjører, ut ur kyrkjene. Det gav Paulus dem en bo om å gjøre. 4 Korint 5:13, men tar som utanfor dømer god, tessvegna bøyne borstor tykkara mittlun ifra, han da vonda person, og den vonda personen her, til han som driver hår, og blir vi driver hår. Vil ikke vende om fra det. Det gjør man ikke det. Man blekker folk ut som taler klart og knufskår om sin ting. Det tåler man ikke. Jeg har aldrig vært byen at haft året til en slik samkommer som det hadde vært sår i det. Aldrig. Det er ungen jeg tålt med, det er rundt. Det tåler ikke Guds årsgrøy i tale. Og at det fordømende, det kan ikke være godt. Ja, god dømer vurst. Han dømer vurst. Og han sier du til at han ikke dømer, så kjenner du han slett ikke. Det vevjer alt sammen i en glean ellebita, og så ber det feie var og sikten til kunne færdelig husater. Nå gjev meg kraft. Gjev meg kraft. Det skal ungen håra være av døten Israels, eller en sodomittur av sonen Israels. Ungen håra, ungen sodomittur. Loika ljøtt som hårelevna til ta i menn og mennesker, folk, liv og sodomitskun avlevna er. Og god tøyne det, han brenner det. Og han er vurst givet han gjør det til et evigt firedømme og en evig avværing. Avværing. Søytna Peter 2. Søytna Peter 2. Skal du høre meg her, Gallen? Skal du høre meg her? Søytna Peter vers 2. Kapittel 2, manje. Men det var òsne falskir profetar mittlen folksins. Enta som det skulle være falskir fralærare tikkara mittlen, som løgneliga skulle føre inn helt dømelige renklærer. JDS, Jesus died spiritually, prosperity og ditten og datten, og slukan falslærande klodda tåler man og tekker fram. Men en rattlærande og rattboande pretikoman har man aldri tålt. Tog man sikler i ekvelige grunn og skjekve. Det kan man gjøre. Man ekvelige grunner og gravor. Man vil bare hava det bare utvattna. Man vil bare hava det jant. Bare hava det javna linjo. Bare hava det så lagt og så tamt og så bare loika ja, vi halda så vid det traditionella. Vi skal ikke fordøma tikkun. Vi skal ikke si noe at det rævelig god for å døma tikkun og til det trutja for given oppgiven av gode hvis det gjør ikke ut i at det er. Les Romerbrevet 8. Oppgiven trutja for av gode. Og les du 17, så er det de som halda vitt og ståla de kom under sama dem. De vil flokka sama ved det her. Hvis du leser Romerbrevet 8. Ja, la meg bare lese det, bare bøyna ved en litt pøtt i dag. Sørsta vers Rom 8. Hver kjennande døm gods tar som fremjast lukka luter, verdig til deia. Ikke øynans gjerra hinnar somo, men hava hona og i tøymen som gjerra tøyr. Hever du hona og i tøy, så du åttvita. Det som sagt når jeg suttje ut av kristne i fargen, til anstygt for døy, og at man sier sannløgene om det, kostar hva det kostar må. Og for mer at man ikke gjør det, det en stersker indikator om til at man egentlig vil hava båsøyer. Man vil bare behea øtlund. Jo, vi stande her, men vi vil ikke lava for noe ravasj om det. Vi vil ikke si det for klart. Bare lykka 5 minutter, ok, 15, og så ferdig husater. Syngja en rekka sangen, og lytla bøn, og Guds årene, det bare akkurs, bare lykka.
Vi tog ikke standa morgen 15 minutter for at lusater. Det nästan som om man är skamma av det som man gör. Vi skulle stå här i 4 timmar. Och vi skulle stå här efter torsdagen. 1000 folk. Och boa där nere. Og sagt upp i anlitet av dem som stemmer fyras nær, at de er det helvetes bøten, de er helvete i vanto. Først i mordla minnet, det passar. Og breven fra bispen skulle du bare brenta. De skulle du brent breven fra bispen allmänt og gæren utanfor tinghuset. Så er det luks nøkron som helst. Og allmänt kalla bisp til omvendingar. Og allmänt kalla de tingfolk som stemmer fyras nær til omvendingar. Og allmänt sagt til at verda stemmer fyras nær torsdagen, så kallar de forbannelse i fyrjar. Så teker god sunna sikning borstor. Så er det sagt sannløykan om at det er. Det er ikke sånn hvordan alvorlig det er. Søjtnan Petur, kapitel 2, vers 5. Og ørde, det vil si sparte, ørde ikke hinn fåttna høyme, men frelste naua, hinn 8. person. Og en rettvises boara, førande inn flauena om han lever høym hinna av godeliu. Og brøydande steier Sodom og Gomorro, ivru i øsko. Avdømde tar vi en kvalving. Kvalva, det vil si alt holter og bolter. Gerande tar til at firedøme taimon som attana skulle leva avgodliga. Det vil si at de som 17 i tøyne for å leva som de gjør det i Sodom og Gomorra, de har finnet et firedøme, et eksempel. God og vurs til alle avkomna tøy at sånn som han dømte Sodom og Gomorra, 4 Sodom og avlevna, sånn dømer han øynekvart samfunnet, øynekvart land, øynekvart boi, til endans, 4 hatta. De få Guds døm, og være følger brøttar fra å være godligt kristligt land til å være et allmänt Sodom og Gomorra, så har vi det god imot det kun. Og det vil ikke avvære deg, det vil ikke avvære deg, det vil varve det til grekna skinn, og det er skammelig. Det er skammelig, det må jeg sige. De kristne i Färjön skulle spänna sig upp och vara mer militant och se att tingene är kontant. Se att tingene är akkurat som det är och citera Guds ord. Det ständer här. Romarbrev i 8 fra vers 18. Tog at vrøye Guds være åpenbæra fra himne i møtlen og i møte i ødlun av godlig løyka og auratvise til mannen som halda sannløykan og i auratvise. Av tog at det som kan være vite om god ei sunt og i tøymon. Tog at god hever sunt tøymon til. Tog at hinner av skjønlige loter hansara fra skapan veraldarinnar klarlige satter. Verande fæta av tøym loton som gjørter, enn til hans evige måttor og godhødd, så at tar utan ombering, tar ångan omkyldning. Av tog at tar kjent og god, dørmet tar han ikke som god, og heldur var takksamer, men gjørdust fafongder og i sunnen og i myndanon, og tar av favetskuta hjärsta vær myrkja, was darkened. Vottande seg sjálv var å være voisar, gjørdus tøyr, darar, darwinistar vi gjør nordum. Og så øyla klautje vitenskapsmenn vita alt ut fra voisindene. Det passar han ikke av sånn.
Og brøtt og dord hins av forgångelig gods ivrøyana mynd, gjørt loik forgångelig manne, og foglun og ferføttun djaurun og skritkikton. Hvers vegna god gav tar opp, fyrste fyr her, hvers vegna god gav tar opp til eurønsko. Tan eurønskan suttja vi beina veina at hun kinslig, tar du for at liva kinslig eurønsko, tar du oppgivna god til det. Tog at du skal ikke om at innhalda god til du kunnløyga. Hvers vegna god gav tar opp til eurønsko, Jögnun gyrndinar av tar egnu gjørstun, at vann av sin egnu likam sunna mittlun. Hver brøtt og sannløyga gods ivrujana lign, og tilbau og tæna av skapninginun, møyri enn skaparanun, som valsignaver ever. Amen. Av hese grund gav god tar opp, for ærefer, et ringu listun, til jeg sjalt tar kvinnor brøtt og tæna törliga brudje, Iver og i hatta som i møte natturu. Og i møte natter brøyte da. Iver og i hatta som i møte natturu. At i møte natturu. Og så må løs òsne mennene færande fra til naturliga brudjene av kvinnene. Brent og òsne gyrnd kvørmøt i øren. Men vi mannen virkande hatta som ausømelitt. Hatta. Ikke te, men hatta. Det var seg til lengt vekk fra det her som til Jordan. Og møttekande i seg sjálvun, te virlega vittlusynnar som var høstjelitt. Det høstjelitt at det får AIDS, gonorré, diarré og hva var det. Det høstjelitt, te jeg var be om det sjálve. Og venda det ikke om så for at det ui helvete. Og det som halda vitt ui færa òsne ui helvete. Og enta som tar loika i oi at atterhalda god og i kunnloika søgnun, gav god tar iver for trifir, gav god tar iver til at atterkastligt sinne, det vil si forkastligt sinne, fullstendig sjukt, at gjerra hæsar luter som ikkje sømmeligir. Så stendet da en lengt ramsa hva det annars gjerra. Verande filter vi atlare Euratvise, siløyse, vansko, adgjørnd, illviljaskapet, fotler av måre, fotler av øvund, måre, trattnai, svitje, ønskapet, teskarar, bekbøytarar, hætarar av gode, hætors fotler, huggmauir, reiparar, oppfinnarar av ytluntinkon, foreldrun avlutner, åttan skil, sattmala brautarar, dessa konar som skiljas fra sine mannen i det, sottmala, brautande, lorstenda, asin. Helvetes pakk. Åtta naturligan alsk, av semjelir, av miskunnsamer, hver kjennande daumgods, at har som fremjas lukka luter, og verder til deia, det vil si Guds deia, God drepudar, tar andliga deir, livande deir her og gjør med der livande, og så tar ikke det for i helvete. Ta færa deg. Verdig til deg, ikke øynans gjerina som, men av hona og i tøymon som gjerra deg. Det endar han vi. At det spilt av patje her til øysten til som av hona og i tøymon som gjerra seg lutene her, hver jeg luter. Ja, ta byrja vi så du mitt noen. Leppen og så du mitt noen. Hev du hona og i tøy, gjev du tøyn tommel opp fyrir du, stend du og flaggar eula sukker fyrir du, så det et helvete spaten, av i helvete. Du kan svente om. Du fyrir til helvete. Det skal du ha hors fra mer, og så er du så digelig avværa vår enda en affær. Det skal finnes ein med i landet som tårer å si at du kan salløygan. Gjør så vel. Det er sånn her lottene klotten i det i vik og gjørskvalde. I rotterøyren under gøt, og han sier til at ja, men det skulle jo mæver og kona til, og jeg hittar til oss til så finnastle. Han sier til så finnastle. Hittar så til oss til så alt leie. Til slett alt leie. Til ikke finnastle.
at mever og kone kunne atløye at det skulle slett slippe. Det er anstyggelig. Satanist. Og at man kan befrukta en kone og lena så fra en ør. Ja, det er bare til. Det er så alt leie. Det er for ikke alt leie. Det er slett ikke alt leie. Det er også anstyggelig. Og det skulle du sådja. Det er blind og asen. Ja, det er blind. Starblind. Det er blind det er Satan. Jeg skam av det kom, som kallar det kom tryggvand i varjon. Læra darwinism og hver jeg løtto. Og så flyter det kunne løtsunder, kallar det intelligent design. Men Bibelen er skapan, kunne det ikke standa vi. Bibelen er 6 dager skapan. Og et menneske hever ikke bare bruk for det, en mann og en kvinne er blivet til. Og hvert menneske hever bruk for det, søgnen, foreldren. Og til å være aldren, 2 menn. Til å være aldren, 2 koner. Har du ikke sett så sendingene som danskerne, som har vært sendt der i fargen siden 2003 eller 2004, om mennesker som ikke vet hvor papusen er. Det var fri aser alt så et lov inntil det finner det av for søgn papi er. Sjalt om de er oppvaksen i en gauar familie. Vita det av tog at det er et annet menneske som er min ratte pape, så vil det finne tann personen om det skulle røysa tverfer rundt hjørnene. Og skava seg sammen i Aravus for å gjøre det. Tog det sånn at god du skapte okon. Det kan være blindt og æper. Det er ikke æper, men det er oppfører deg som æper. Starblind. Og en liten retting. Jeg kom nok til å si at det var alt tog for kjæreste å få uisøying. Det som er månt, det jeg sier det var at tja tvøymon leppon er få sa fra en mann, og så spiller andre tvøymon pape, og hit spiller mamma. Det er det for kjæreste. Det er for kjæreste. Men jeg har som så onka mening om det, hvis det er 2 som er gift, og de ikke kunne få bøten i høver, om de får sa, eller et eller annet fra en sabank, jeg har ikke hukst om det. Men damer har ikke til likevel. Men damer betre til. Og i togføren damer man betre til. At de atløy ut baden, som langt er kommet i verden, og som ongan gauan øyer, at de tekka til tilsyn. Tog at de har bruk for øynene, høyme, og de kunne være foreldre et tog. Det er rett og godligt at de gjør det. Men at det er vi uisøying, nei, det luktar, som holdt damer var det illa. Faktisk slett ikke. Men ta i seg det som var det særlig ut i føren, ta i lepper, få uisøying. Eller slippe et atløya. Eller 2 menn. Annar spiller alt i mamma, og hin spiller pappe. Her er ikke jævnstrika. Annar hevda seg, og så de mitta perløven, det er ikke perløv, det er svinnarøy. Men tjadøymon, her sørst du alt ut her. Du hikker på at de hver spiller med, hver spiller kone, jeg kan pøyka deg ut på 3 sekund. Tog at de etter herma, etter epa, det er verlige. Og det er verlige er det som god du skapt. At de er over sånn en kone, og en kone over en mann, og de setter bøtten i verden. Det var du vel. Herre Jesus, han fyrirskipa i okkun og fyrirskriva i okkun.
hva vi skulle gjøre, vi skulle ikke, han sendte oss ut av Sintja. Sintja det kunne gå an oppi av Norrøn og Bar, ned Gøtesante, ned av Vaglen, Sintja og Sintja, trallerallera, alt gående, alt friur, harmoniur, alt godt. Kanskje vi Sintja nu, Sintja sanga træt, han sanga træt, og en sanga træt, tudja træt ganska. Han sendte oss ut av prætika. Markus 16, 15, og han sier vi tar færre tiden i atlan høymen og prætike gledebåskapen for kvarenskapningen. Han sendte oss ut av prætika gledebåskapen først og fremst, men så å lære deg alt det som han har lært oss. Matteus 28. Men jeg prætika alt Guds ord, prætika alt Guds råd. Paulus sier det, vi har en måned, jeg skudja ikke å prætika til alt Guds råd. 4 Korinth 8:18, til jeg krossar prætikanen for tøymene glætast dorskapur, men okkun som frelster, hon kraft Guds. Krossar prætikanen. Prætikanen. Det nekka vi prætika, at heva Guds år i hjertan, at han legger det av ditt hjärsta og du prætika det ut i kraft, det hender nekka. Det så sånn god til vi fyrskriva det, han har fyrskriva det, at det skal være så. Just vi prætikan. Og vers 21, 4 Korinth 8:21, til at etter at du visste om Guds, heimeren vi visste om kjente ikke god, loika i til gode vi prætikanar dorskapen at frelsa teg som tryggva. The foolishness of preaching. Det nekka darsamt. Det virkar darsamt at han med stilla seg på prætika, men det det som god hever atla, at det just via prætika. Angast den i Apostlasjøvnen leste du til at Paulus og Silas kom inn i en bygd, og så stilla seg av torgja tralla. A sinja og sinja og sinja. Det bau og prætika av Guds ord. Det hva vi døy gjør oss nu. Amen. Og la meg legge til at ta vid prætika Guds ord, så det ikke til at vi leser det opp og så for at sjonglere det og vidgjere det, man hatta no passa, og onkel lærde meg og sier hatta, og ditten og datten, og en teori hatta, og jeg har grunn, man da på tog hatta, alt blø. Nei, du leser det, og så prætika du det som det sier, om øynfor med vår tale, let han tala så som oraklar Guds. Og en orakul av Guds ord. Om lakkar talar, prætikar, så skal han tala og prætika så som Guds ord prætikar. Han skal lesa det opp og endurteka det og kunngjera det. Kunngjera det. Hette Guds ord. Hette det som god mener om tingene. Så tjener du gode. Kan du ikke gjøre det, så kan du bare halta munn og skruppa av, gjør så vel.